Ja, politiet fikk klokka 10.05 i dag en melding om en eksplosjon på fabrikken Scanflex. Den ligger på Birkeland i Birkenes kommune. Politiet og de andre nødetatene sendte umiddelbart alt av tilgjengelige ressurser til stede, og det ble satt i gang en evakuering av den fabrikken dette gjaldt. Samtidig ble det opprettet en sikkerhetsavstand på 100 meter rundt fabrikken i forbindelse med en eksplosjonsfare. Det er bekreftet at to personer har omkommet i forbindelse med denne hendelsen, og det er 10 skadde som er kjørt til Sørlandet sykehus. Kommunen, Birkenes kommune også, har opprettet et evakuert og pårørendesenter. Det ligger på Valstad ungdomsskole. Den brannen som var på fabrikken, den er det nå kontroll på. Selv om det er kontroll på brannen, så fortsetter jo alle nødetatene på stedet der med andre oppgaver. I forhold til årsaken til denne brannen, så har politiet per nå ingen opplysninger om dette. Parallelt med hendelsen i Birkenes kommune, så har vi jobbet med en skogbrann i Iveland kommune. Den fikk vi melding om i går ettermiddag, og vi har jobbet med den gjennom hele dagen, fordi den har trua da Voss fabrikker. Og på Voss fabrikker så er det fare for eksplosjon hvis den brannen når fram. På bakgrunn av det så ble det opprettet en sikkerhetsavstand på 1 kilometer rundt fabrikken. Og der er det evakuert i overkant av 200 mennesker. Her nå så har vi ingen opplysninger i forhold til årsak til den brannen i Iveland. Takk for meg. Skal vi se. Har informasjonen vært god nok til alle kommunene i Birkeland? Ja, det må du nesten spørre de kommunene i Birkeland om. Vi har vært i tett kontakt med Birkenes kommune i hvert fall i forhold til å få ut informasjon. Er det fare for brann og helsepersonell å bli skadet? Det er veldig viktig for oss at de som jobber på et innsatsmannskap som jobber på et åsted skal jobbe sikkert. Så det er noe vi har med i vurderingene hele tiden. Så vi mener jo at det ikke er det da. Skal vi se. Og har alle pårørende som har vært involvert blitt informert til nå? Ja, det er detaljer som jeg ikke kan svare på her og nå. Det er de pårørende samlet på EPS-en på Birkeland. Så de spørsmålene kan du gjerne stille til representanter der borte. Hvor giftig er denne røyken, og hvordan påvirker de bosatte i Birkeland? Akkurat hvor giftig den røyken er, det er spørsmål som brannvesenet må svare på. Vi har fått beskjed om at den røyken kan være skadelig for folk hvis han treffer, og da evakuerer vi. Jeg har ikke noe mer detaljer utover det. Og hvordan kunne en slik hendelse skje? Ja, det er for tidlig å spekulere i. Men har dere noen gjerningsmann i dette? Nei, som sagt, vi har ingen kjennskap til årsak til denne ulykken her. Det er noe etterforskning vil jobbe mot å avdekke. Det var jo litt rykter fra de utsatte om at det var 3 personer som hadde startet dette. Kan du si noe om det? Nei, samme som svarte i stad, at en årsak til dette her må vi komme tilbake til. Det er alt for tidlig å konkludere med. Flott, tusen takk. Er det noe informasjon om en savnet jogger i området? Vi har informasjon om at en jogger er kommet til rette. Han er funnet etter en ledaksjon. Hvor lenge er det før det er evakuert du kan flytte hjem? Ja, det er for tidlig å si noe om. Må komme tilbake til det. Angående veien som ble senkt og sånt, hvor det senker opp på at informasjonen kom ut til deg som var pårørende av? Ja, jeg kjenner ikke detaljer rundt akkurat det du sier der i forhold til informasjonen, så der må jeg sjekke opp litt. Har dere noen flere spørsmål? Hvis det er valg, så får vi si det sånn. Så må Stabsen gå og jobbe igjen, og så prøver dere eventuelt med oss. Supert, tusen takk!